var tynn, hun var tan. Hun var interessert, men ikke i en one night stand. Ville vente helt til date nummer tre. Men vil du virkelig det? Du vet hva som vil skje. Snart blir du sjalu, det blir for sent å snu. One night stand, ikke to, ikke tre. Og vi skulle aldri se hverandre noe mer.